the box. Gjør seg klar til sin andre start, sin andre gang ned i startblokken i en konkurranse i år. Usain Bolt, Brasil, Nederland, Antigua og Barbuda, Bahamas. Ser at det er en tom bane der. Det er bane 5 som står tom her, men vi følger med Jamaica vi. Og det er neste Carter som virkelig trykker til. Så er det Bailey Cole som løper veldig bra der borte på den bortre langsiden her. Så er det svingen til Ashmead da. Er en veldig, veldig dyktig svingløper, Nikhil Ashmead. Og så er det Usain Bolt som nå får pinn. Vi ser at tyskerne løper veldig bra. Bra løping er det også ifra Brasil, men Bolt åpner opp steget sitt litt, ser opp på tavl og 38.08. Lett som bare det. Jamaica blir nummer 1, Brasil nummer 2, og så ser vi at tyskerne tar denne tredjeplassen. Fin åpning ifra Mr. Bolt. The Lightning Bolt er i gang. Har han sikkert veldig glad for å ha fått gjennomført dette på en smidig og grei måte. Det er vanskelig å se for seg noe annet, annet enn at Jamaica skal vinne dette her. Og det er Jato Bolden som intervjuer herr Bolt. Han var jo en uhyre dyktig sprinter, Jato Bolden, nå på 90-tallet. Har flere ganger løpt under både 20 blank og 10 blank. Jato Bolden. Her ser vi det en gang til. Kruser ned til en seier her, Usain Bolt. Bra løping ifra brasilianeren der. Litt skuffende der er det å se at Nederland faller langt ned på listen her. Hadde trodd at de skulle løpe fortere. Verdens beste tid i år. 38.07 blir tiden korrigert til. Og da er i hvert fall pinnen kommet seg rundt banen, og Jamaica er videre til finalen. Brasil blir nummer 2, Tyskland nummer 3. Settes også en nasjonsrekord i dette heatet her. Det er Antigua som løper på 39.01. Sesongbeste på Nederland, sammen med Bahamas. Portugal også med 39.42. Her er det helt riktig vekslingsteknikk. Høyre hånd til Ashmead som plasserer pinnen pent og fint ned i hånden på hånden til Usain Bolt. Venstre hånd sådan. Løper jo så lett og fint her, Usain Bolt. Ikke mye stress her.